Vi er heldige i Autofil som har gode venner. Og vet dere hva? Torbjørn fra Larvik har i dag lånt oss sin bil. Og det er en av bilhistoriens mest legendariske sportsbiler. En ekte 68 Ford Mustang GT 500 KR Shelby. En hinsides bil kun produsert i 933 eksemplarer, hvor omtrent halvparten ruller på kloden i dag. Den skal vi la stå om du skal få se den, for den er så unik, vi tør ikke kjøre med det kunstverket. Men Torbjørn har lånt oss sin andre bil også. Barnebarnet! Den helt nye Ford Mustang GT 500, også signert av Shelby, som så vidt lever mest i tredje hjerte. Og i dag er vi på Rudskogen og skal kjøre den ultimate Mustangen sammen med Tommy Rustad. Går det an å ha det bedre? I 1968 var det ikke noen plastdeksler over motoren på Mustang Shelbyen, men det var en 7 liter V8-er på, ja, på papiret var det 325 hk, men i virkeligheten var det nærmere 400 gamp. Og dette er åpent og tilgjengelig, Tommy. Ja, det er jo det. Det er jo, den gangen så er det jo, var det mye stål og veldig mekanisk, og det er jo her fortsatt. Stort volum, og det er jo, og V8-er, det er veldig amerikansk, så dette er jo veldig klassisk. Og det lukter, det er samme lukt her som under panseret på Il Tempo Gigante. Det lukter litt olje, lukter litt bensin, du ser det svetter litt her og der, og det skal det gjøre. Utrolig vakkert. Når vi beveger oss over til dagens utgave av Shelby, er det fremdeles ikke noe plastdeksel over motoren. Herlig! Og hvis du tror panseret er høyt, bare for at det skal være tøft, det er det ikke. Her trenger du hver minste millimeter for å få plass til enorme beistein motor. En standard Mustang GT, den har da 4,6 liters motor på 300 hester, mens Shelbyen har hele 5,4 liters motor på 500 hester, og med kompressor. Dette er kraftige saker, Tommy. Det er det. Det er jo fortsatt den gode, trauste V8-er stålblokka som ble brukt, men det har blitt aluminium på deksler og på topper og register og sånne ting, så det er jo blitt litt mer elektronikk og litt mer moderne teknologi på det som tilbehøret, kan du si. Og så har han jo da den her gromme kompressoren som ligger på toppen der, og bare mater på med luft, så han tar ut 500 hester. Ikke helt ulik Dodge Ram SRT10 som vi kjørte på Morana også, var kompressor og 500 hester. Ja, det er jo, amerikanerne har jo ikke noe problem å ta ut 500 hester på en sånn V8-er på en rundt 4-5-6 liters blokk, så det er... Det er greit å ta ut kreftene. Det er verre å betale avgiftet. Ja. Er det en bil som fortjener mye hester, så er det jo Mustang. Du visste at Mustang er en hest? Mustang, ja. Ja, ja. Det er byttet ut hjula med bein, eller hvordan var det? En hest. Det som skiller en ekte Shelby fra vanlig Mustang er glassfiberpanseret med store luftinntak og denne glassfibersnuten. 15 toms Shelby aluminiumsfelger, originale fra 1968, det var faktisk en option også. Store luftinntak bak på siden, både opp og nede. Baklokket også i glassfiber med denne frekke spoileren og hele dette sølvpartiet rundt lyktene. Og så er det vandrende blinklys sånn da-da-da-da, da-da-da-da. I 68 ble Shelby originalt levert med tiltratt for økt komfort ut og inn av bilen, eller om du rett og slett var en kunde som var glad i å sleike tallerken. Denne midtkonsolen er også spesiell for Shelby, med oljetryksmåler og ampermåler. Du kunne få den med automatkasse som her, alternativt 4-trins manuell kasse. 5-punkts sikkerhetsselv var standard, og standard var også bur! Snakker om sportsbil! Shelby-elementene på barnebarnet er nesten de samme som hos bestefar. Du har den store stående grillen, du har det egne panstret høye med svære luftinntak, du har Shelbys egne designede felger, du har stripene, akkurat samme som på bestefar, du har frekk hekkspoiler, og du har blinklys som ikke er vandrende, men som har akkurat det samme designuttrykket.
Interiørt ikke så mye likheter mellom den nye og den gamle Shelbyen, og nå også buret og 5-punkt sikkerhetsbeltene fjernet. Men jeg skal love deg, det mye sikrere å krasje med den bilen her enn den gamle. Du har Shelby-emblemer på rattet og i dødslekkere skinnseter. På Shelby får du nå kun 6-trins manuell girkasse. Automaten borte. Og alt standard på Shelby i dag av hva Mustang har å tilby av ekstrautstyr. Det eneste tilvalget stor eller liten stereo, og så kan du alternativt få den levert uten Le Mans-stripene over hele bilen, som Torbjørn har gjort. Tommy, bilen oppleves for meg ganske stor her jeg sitter. Han litt stor, og det veldig forholdsvis amerikansk, fordi han motorsterk. Ikke noe sånn veldig flær i motoren, sånn som på BMW-en M3-en M5-en har, men han veldig, veldig momentsterk og har et, jobber godt over et medium-register, vil jeg si. Litt sånn typisk amerikansk, litt mjuk, går sånn og vager litt. Men absolutt en veldig morsom bil. Utgangspunktet for Mustang i staten jo en ungdomsbil med 6-cylinder av motor til 125 000 kroner klissny. Og dette en bil som koster 45 000 dollar med dagens kurs. Det koster jo dobbelt av den billigste Mustangen. Men likevel så du grådig billig sett for norske øyne da. Ja, det jo det. Det bare så synd at du får en avgiftspakke som ikke ligner grisen. Så ja. Det må jo være mange millioner for å betale bare den. Ja, bare avgift på denne bilen 1 million kroner. Men Torbjørn har kjøpt den som et samleobjekt for at den skal stå side om side med sin klassiske 68. Og jeg tipper at om 20 år så denne bilen maks gått 10 000 kilometer. Jeg spør så mange runder vi får lov til å låne her da. Ja. Det en veldig komfort på den da. Det jo en ordentlig komfortabel sportsbil. Ja. Det Shelby gjør da, blant annet med Mustang GT-en, det at han bygger om hele understellet og lager et mye mer sport i understell, stivere opp. Han setter på egne felger, han tar jo motoren og bygger den om, og gjør den vesentlig kraftigere, 200 hester mer enn original. Ford Mustang GT tilbake der den var og skal være, som en av verdens mest ettertraktede og barske sportsbiler. Og når du ser nøye på barnebarnet, den jo en retroutgave av bestefar. Og begge to, Shelby, har signert. Han far til både bestefar og barnebarnet. Det vi jager greiene, det ikke dumt.